Back at it again with the GTA. I dag er det Transformers. Vi skal spille en sånn race som Preben fant. Det da flere forskjellige typer ting man kan biler og båter og fly og sånne ting. Faktisk. Ja. Det ga litt mening, men ikke så veldig mye, men bitte litt. Og så er det... Det kommer til å gi mening. Jeg gamla 1000 spent meg for at jeg har lyst til å vinne. Så mye mening ga det. Jeg gjorde det samme. Sjæl, ass. Let's go. Dette er The Dragon, så er det tydeligvis en digre drag inne her. Jep. Ja, i buksa mi. Nei, er der er nå overkompenserer du, Dennis. Er dere klare? Nei. Hvem er det som tok de dårlige bilene? Oi. Hva er dårlig bil? Den dårlige ghetto-bil bak dere bak meg gul. Det var Dennis. Er det dårlig? Ja, se og snakkes! Hva er jeg saktere enn dere? Ja, fordi det er en dårlig bil, sier jeg jo. Du er en dårlig person. Nei, jeg har en bra bil. Oi, prøv. Hva er det du krangler borti der, da? Ja, jeg bare tar avstand fra kringen. Du vet ikke! Slutt å sandwich meg! Dette er mobbing! Mobbing er bra! Det gikk faktisk på meg, alle sammen. Men jeg har et problem. Når jeg bytter fra fullscreen, så forsvant webcamet. I dag er Sondre en anonym person. Så jeg er anonym. Denne personen har valgt å ikke vise fjeset sitt. Ja, jeg skammer meg over å være her, egentlig. Da han eller hun, vi tar ikke kjønn her. Nei, det kan vennligst forvrenge stemmen min, egentlig. Ja. Oi, shit, du begynte sykler, Dennis. Oi, ja, what the fuck? Veldig kult. Det er det de mener med Transformers. Hei, eller bare Transformers. Gi gidd å komme. Gi gidd. Gi gidd. Gi gidd. Nå er det voksebær. Det er på tide å vokse opp. Ja, det er voksebær. Gammel. Hvorfor får jeg en skuter av alt? Nei, Dennis! Du pranket deg selv, du. Snakkedrive. Nå starter jeg på nytt av igjen. Det går ikke. Sondre på første. Å, yes. Nei, ikke si hvem jeg er, da. Åja, den anonyme personen på første. Henne. Du må sladde navnet. Ja, sensurer stemmer. Der brukte jeg lag 10. Oi, den tok meg igjen. Ja, jeg gikk. Det er ikke tvil i gang. Har alle skuter, eller er dere? Har dere sånne fine bil? Jeg har skuter. Nei, jeg har bare skuter begge to. Ok. Jeg hører på skutersjangen nå. Jeg hører på det. Å nei! Alle sier alive, ja! Der kom Preben, jo! Hei, hei! Kom vi på første? Ja! What? Vi er bare fire personer, Preben. Nei! Ja, men, jeg var jo langt bak alle sammen. Ja, jeg datt jo utenfor banen og greide ikke respawnet, da. Så holdt du inne B? Ja! Men prøvde B, det gikk ikke. Ikke ditt! Ikke ditt! Åh, det var nesten! Å nei, jeg har ikke nok fart! Oi, jeg ble et fly! Oi, jeg ble et fly! Åh, jeg klarte å krasje meg en gang. Fly forbi. Men jeg styrer ikke, jo! Åh, sånn styrer man. Åh, nei. Jeg styrer ikke, jo. Hvordan styrer man? Du... Jeg vet ikke hvordan jeg styrer! Hvis du bruker... Jeg skal kontroll, der, ja. Hvis du bruker... Åh, nei! Hvis du bruker kontroll, der. Åh, nei, nå skal du bruke kålet, der. Åh, nei. Ok, der tappte jeg, da, så det sier. Jeg går fremdeles. Jeg vil ikke si hvem jeg er, men jeg er på første. Selvfølgelig. Jeg visste ikke hvordan man styrte med keyboard og mus. Så du bare fikk helt panikk, og så... Du jeg gleder å bytte kontroll, da. Ja, det er bra. Men nå er jeg tapt, da. Åh, det spørs. Jeg ser Preben er nærme meg der, Ava. Ja, han tok meg igjen! Glir forbi! Du ser dem har jobb. Du ser dem har... Bil. Og båt? Nei, det er... Ah, og det er en annen sang, det. Det er Freddy Kalas, da. Og Rune, da! Herregud, det flyet her var vanskelig å styre, da. Vanskelig? Ja, jeg sliter som F. Åh, du krasjer i gang! Det gikk ikke så bra. Det kom sånn papir ut av krasjet ditt. Ja, for jeg knakk tann på dragen. Åja, jeg landet, ja. Da må du drage den til tannlegen, og det er ikke noe gøy. Det er ikke hyggelig. Da klarte jeg å krasje igjen. Ja da. Jeg bare kjører langs meg her, ja. Å nei, jeg tenkte ikke på at det kom en brandring. Det gikk bra. Nå blir jeg en bil. Jeg ligger på første plass, by the way. Back at it again. Hjertelig, du bare skryter hele veien. Åh, der ser jeg bil! Kom okay. Igjen! Nå skal jeg ta ryven her. Ok, det ble skikkelig sportsbil her. Preben er i herlene mine. Ruben er... Førsteplass. Førsteplass. Hvordan er Ruben på førsteplass? Jeg fløy forbi dere. Du fløy så sakte. Ja, jeg fløy jo i alle andre gjør retninger. Jeg hadde ikke kontroll i hele natt, ja. Jo, men Preben og Sondre kjører så sakte. De var treie. Jeg skjønner ikke hvordan de var så treie. Jeg har til og med tid til å stoppe opp og fikse på webkamera og kjøre videre. Oi. Så bra at du får fikse webkamera ditt, da, men... Haren og skilpannen for Ruben.
Ja, jeg har den bekokt. Og spist av kjellpadden. Og sånn ble Thanksgiving til. Tail-checka deg, Dennis. Hæ? Tail-checka deg, eller hva heter det nå? Brake-checking, eller hva heter det nå? Sladda du rundt? Nei, jeg bare bremsa fordi den kjørte meg i ræva. Ah. Hei, det er det du liker. Å, rett i bremsporet med en gang da. Hei, yeah, boy. Oi, du bare rimmer den. Ja. I bremsesporene. Nå skal vi bytte igjen da. Nå er det en ny bil. Men er den like bra? Det er en bra bil, men ja. Det er den første bil. Den originale? Den neste bil. Og... Da har jeg i hvert fall mulighet til å ta igjen Dennis. Vi ser på han her da. Å, oh shit, der kommer de! Yes. Dere så meg igjen! Dennis, du må ikke ta den igjen! Det gikk ikke. Jeg gikk det forbi. Det er inne igjen. Hva skjer nå? Det er to laps! Wow. Ja, det er to laps. Å, herregud, jeg er så der... Jo, jeg fikk pranka deg! Du gjorde det ikke. Jo! Nei. Jeg pranka deg! Har jeg elbiler? Den er så stille. Hører du ingenting? Det er miljøfartsgrense. Kjedelig bil noensinne. Men nå har jeg fordelen at jeg kommer til å klare å greie flygreia, for nå bytter jeg over til kontroll. Det er sant. Så du har kontroll hele veien, du? Ja, nå har jeg Xbox-kontroll, Janna. Fredrik, driver med deg! La oss kjøre utenfor! Kjører du utenfor uten å bli pranka? Ja, jeg skrenser også. Nå er hele crew her, plutselig. Hallo, oh, yeah. Hallo, nerds! Hallo! Ja, men her går vi ut hos begge. Ja. Men du ser tilbake. Jeg ser ut som en pensjonist på tur. Ja, du ser ut som en pensjonist generelt. Ingen vet det. Ingen vet hvem jeg er, Dennis. Du kan ikke si sånt. Hemmelig agent. Sondre skal være anonym. Jeg mener, ja. Mister. Nei, ikke si mister eller hen. Hva blir riktig? Hen, det er bare svensk. Det. Har du en jobb på norsk også? Har vi noe? Hen er noe man bruker her, ja. Så du den, eller? Det rymer stort om meg, da. Åh, det var nesten jeg fikk ditt av, Dennis. Nei, ja, det er full kontroll. Særlig. Ja, ja. Kosa meg bak her, jeg, da. Det var kosa, da. Reven er på sitteplass. Hæ? Reven, jeg er på søndagstur. Jeg lo på sisteplass i stedet og Preben, og jeg tok meg igjen. The comeback story. Ja. Du hører på Ruben. Er den eneste som ser annerledes ut? Hvorfor ser meg den helt like ut? For du valgte rød farge. Rød? Og jeg valgte blå. Ah. Au. Der, ja. Begge to. Sånn, ja. Snakkes. Jeg får fra meg den fine ledelsen, jeg. Vær så god, alle sammen. Er dere klart å fly igjen? Jeg er klart å fly. Jeg ser Preben på kartet. Det er med det prøvende der, ja. Å, deilig å kunne få fly nå. Uten å stresse og ikke skjønne en dritt. Ok, hvis dere flyr nå, så... Å, nei. Kjem jeg. Jeg kjem rett bak. Preben. Woo! Se på triksingen til deg. Åh, jeg drepte deg! Fy søren! Sånn rommet står du i veien da! Jeg drepte deg, mann! Åh nei, men det gjorde at jeg bomma den greia min da. Ja, tusen takk for den der, altså. Fudge! Jeg så akkurat du skulle skryte av triksingen til Dennis, og det var kult det. Jeg har også lyst til å prøve. Åh, jeg må sprenge meg selv for å få nytt fly. Jeg orker ikke å svinge rundt. Sånn er det bare å stå i veien, da. Nei, du stod i veien. Jeg kjørte jo gjennom deg. Pluss at ingen vet hvem det var som gjorde det. Jeg er på treia! Woo! Er det Dennis som ligger bak meg? Nei, det er meg. Hvem er det som er dårligst da? Det er meg. Oh, yay! Det er hemmelig. Shit, det er hemmelig hvem som er dårligst. Her er vi alle vinnere. Nei, jeg skal klare Preben å krasje igjen. Nei! Kom igjen, Preben! Skal være fin. Du kan gjøre det! Du kan gjøre det! Oi, det er sånn turbulens inni kjeften der da. Det er derfor det... Wow! Åh, jeg toucha litt med tupen. Ruben, jeg kommer for deg! Er du bak meg? Nå. No. Jeg ser deg ikke. Nei, Sondre! Tok jeg deg igjen der? Ja. Nice. Vi har Dennis bak oss her. Han kommer fort. Sett i boost! Jeg legger den brei. Sett deg! Nei. Vil at jeg skal kjøre i raven på deg, det er jo... Er det ingen spesielt? Nei, det var jeg da akkurat. Hva om jeg bremser nå, Dennis? Jeg bremser. Hva da? Nei! Jeg dytter etter målet. Fuck, ass.
Det var en tease. Da vinner jeg! Woohoo! No! Vi vinner nå. Nei! Er det så nært? Jeg er ganske nært, ja. No! Jeg skal i hvert fall ta igjen Dennis, da. Han er rett bak meg, da. Ja, ja, men det... jeg er rett bak Dennis igjen, for å si det sånn. Åh, shit! Du krasjede litt der, da! Jeg vet ikke hva som skjer! Jeg synes det ikke jeg skulle pranke deg, men du pranker deg selv. Åh, shit, Dennis kommer! Og ta meg bilspurten! Kom igjen! Ja! Det var nærme! Endelig så vant jeg, GTA! Wow, endelig så vant jeg, GTA. Det er det kvalmeste jeg har hørt. Det var et morsomt race. Vil du se oss game live på scenen? Vi kommer Norge rundt. Sjekk alle scenene ned i beskrivelsen. Vi skal ha et show. Det kommer også en video hvert øyeblikk. Og det er bare å trykke på linken, ikke sant? Ja, det er en link der. Gå og sjekk ut det. Kom og se oss på Prepsense Show. Takk for at du så på. Ha det bra. Og Dennis vant ikke, så dette var en god dag. Ja, det er lenge siden sist jeg ikke har vunnet, faktisk.